Velkommen til ukens WebTV og denne markedsrapporten fra Investec mandag 20. januar. Denne uken så skal vi se på Ocean Yield som ligger blant ukens trading ideer. Vi skal også se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. Men aller først så starter vi med en titt på det amerikanske markedet og S&P 500. Det ble en svak stigning i markedet for S&P 500 på fredag. Indeksen endte på 3330 poeng, noe som en oppgang på nesten 0,4%. For ukens meldet viste indeksen en oppgang på 2%. S&P 500 har brutt opp gjennom taket på den stigende trenden på mellomlang sikt. Dette signaliserer en enda sterkere stigningstakt, men den sterke oppgangen kan også gi en kortsiktig reaksjon tilbake. Det er ingen motstand i kursdiagrammet, og videre oppgang indikeres. Ved en reaksjon tilbake har indeksen støtte ved ca. 3000 poeng. S&P 500 anses samlet sett teknisk positiv på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløkken, som skal se på Ocean Yield, som er blant ukens trading ideer, men ligger i en negativ trend på middels lang sikt. Men før vi tar den, så går vi inn og ser på Oslo Børs. OCBX, og vi har nedgradert til svak kjøp. Og litt av bakgrunnen for det, det er at det er jo en stigende trendkanal her. Det er utgangspunkt positivt, men det har vist seg litt vanskelig nå å bryte opp gjennom all time high og motstanden ved 944 eller 946 som all time high ligger på. Så den har blitt styrka, den motstanden her. Og samtidig så ser vi at volumbalansen har blitt litt negativ. Så noen sånne små elementer som har forandret seg litt i negativ retning har gjort at vi har nedgradert fra kjøp til svak kjøp. Men fortsatt så er det jo overveiende positivt her. Så trenden indikerer at optimismen er økende og at kursen vil bryte opp. Men litt mindre sterkt enn det har vært. Og på lang sikt så ser vi også her er det denne motstanden. Men bryter vi da opp gjennom dette nivået, så blir det utløst et sterkt kjøpsignal. Så vi er fortsatt positive til Oslo Børs, men har da svak kjøp. Det som styrker det positive bildet her, da, det er H-indeksene. Det er jo optimismeindekser som viser andelen av investorene på børsen som er positive. Beregnet da ut fra andelen av aksjene som er positive. Så her kortsiktige signaler så er det ca. 75%. Og på lang sikt så er det litt over 70. Så vi ser spesielt de langsiktige investorene har det vært en kjempefin utvikling siden i fjor sommer. Fra et lavt nivå på 37, altså da til litt over 70 nå. Så dette indikerer at det er en høy andel av optimister i Norge og på Oslo Børs, og også internasjonale investorer som investerer på Oslo Børs. Og det er en økende andel, og som tilsier at kursene skal stige videre. Det som også tilsier at kursene skal stige videre, det er at innsiderne, direktører og styremedlemmer som kjenner bedriftene godt, og som også har mulighet til å påvirke litt, de går inn med egne penger. Det har jo vært ganske lite handel nå, bare 35 handler siste måned. Men ser vi på kvartal og år, så er det veldig positive tall her. Stor andel av innsiderne som handler, de kjøper, og det indikerer at selskapene er fundamentalt billige. Så vi har altså en svak kjøpsanbefaling på Oslo Børs. Den er litt mindre positive enn det vi var da forrige uke. Ok, Ocean Yield. Den ser sånn ut. Den ligger i en fallende trend. Hvorfor i alle dager er det en trading i det nå? Jo, den er jo ikke god på mellomlang sikt. Den er, har for så vidt noen signaler her. Litt positiv på volum, veldig bred kanal. Men det er kort sikt som gjør at den er spennende. Og det er jo 1-2 ukers sikt som er målet her nå. Og den har begynt ut i november på 46 kroner. Og så har den vist en stigende trendkanal nå, siste 4-5 uker, så investorene har gått oppover i pris de siste ukene, og viser nå at optimismen er økende her.
Tidligere motstand ved 48,40 brutt. Så nå det da nye kjøpsignaler som utløst i Ocean Yield. Litt nedgang i går. Så fortsetter den på det nivået i dag, så kan man komme seg inn til en veldig gunstig kurs like over støtten her. Ganske langt opp til motstand på 53. Det 8%, mens det er flere støttenivåer her nedover, som indikerer da at risikoen lav. Bra oppside i forhold til risiko i Ocean Yield. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Ocean Yield. Ocean Yield hadde en positiv utvikling på fredag og endte opp 0,4%. Bedre gikk det da for Oslo Børs, som hadde en oppgang på hele 1,07% til en sluttnotering på 947 poeng. Oslo Børs brøt med dette rekordnoteringen fra september 2018 og satte en ny all-time high. Indeksen ligger nå så vidt over dette støttenivået. Et signifikant brudd opp vil da kunne signalisere videre oppgang. For ukens meldet viste indeksen oppgang på 0,8%. Går vi videre og ser på det danske markedet, så viste OMX C25 en positiv utvikling på fredag. Indeksen endte på 1369 poeng, noe som en oppgang på nesten 0,9%. Ukens meldet ga en oppgang på 3%, og København Fonds Børs har med dette steget 6 av de siste 7 dagene, og siden kjøpsignalet fra en rektangelformasjon for 3 måneder siden har indeksen steget hele 11%. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så hadde vi også en positiv utvikling der på 0,76%, og Stockholmsbørsen brøt med etter 700-grensen for første gang. Den nye rekordnoteringen ble 705 poeng. Uken som helhet ga en oppgang på 2,2%. Indeksen har med seg steget 16 av de siste 22 dagene og er teknisk positiv på middels lang sikt. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyse eller strategier, anbefaler jeg våre øvrige webinarer eller kurs. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn Espen Grønstad. På gjensyn.